Ok, skal vi se. Videoopptaket er i gang. Lydopptaket er i gang. Ok, slukk med kaffe. Varmt! Veldig varmt! Hallo, hallo, det er Modexio, og velkommen tilbake til Modexio. Nå håper jeg er klar å spille inn denne episoden her, for jeg hadde et lite tilfelle hvor, før jeg skulle begynne opptaket, at jeg klarte å brenne meg litt på kaffeen her. Jeg lurer faktisk bare på om vi skal stappe den inn som en intro på episoden. Det var veldig varmt, det var veldig varmt. Ok, i dag skal vi faktisk se på to modder som spiller i lag. Som da blir på en måte en mod til slutt. Og her ser dere litt av den. Jeg tror bare vi skal sette i gang med Modexio. Så den moden vi skal se på denne gang er en mod som heter så mye som Decorative Marble and Decorative Chimneys. Sånn som jeg forstår det, tidligere så hette denne moden kun Decorative Chimneys. Men nå har den blitt delt opp i to deler, så nå har du Decorative Marble og da Decorative Chimneys. Chimneys, eller uttales det Chimneys? Chimneys. Det trenger jeg ikke bry meg om. Poenget er i hvert fall at du får nye blokker å dekorere med, som du kan se her. Og du får også faktisk piper, sånn at du kan fyre i peisen og sånne ting. Det er veldig, veldig mye i denne modden her, så det blir umulig for meg å gå gjennom alt. Og som jeg har sagt tidligere i Modexio, for meg så handler det ikke om å gå gjennom alle oppskrifter og tutorial på hvordan du bruker modden og så videre og så videre. Det er det de oppgaver finner ut av. Jeg gir dem bare en preview på modden og nevner det som jeg synes det er stilig med modden. Ok, vi skal begynne med den kista her. Oppi her så er det noe som heter logs. Logs fungerer sånn at du legger bare hva type logs du vil i denne formasjonen i et crafting table, så får du en sånn, som jeg synes ser fantastisk ut. Og den kan du da bruke flinten stil på. Skal vi se, sånn. Og så kan du sette fyr på det, og så vil det da brenne. Så poenget er at det kan du da ha inni peisen din, ikke sant? Og røyken, den går faktisk opp langs pipene. Det har jeg ikke prøvd enda, men jeg har begynt på en peis inn i huset som vi skal fullføre i løpet av episoden. Så skal vi se om røyken faktisk kommer ut av toppen på pipa. Så yes, jeg legger det tilbake der, for det trenger vi litt senere. Ok, så det er, hva skal vi si, tre nye grunnleggende blokker i denne måten her. Her har du noe som heter white marble, du har black marble, og du har grey marble. Og for å lage det så bruker du clay på alt, og så bruker du da fargen hvit, sort, som er inksack, eller grey, som da er grått, ikke sant? Og da får du de blokkene her, og de ser altså sånn ut. Hvite, svarte og grå. Og det som er tingen med deg, det er at du kan også gjøre dem om til brickstone, som er... Nei, det heter ikke brickstone, nå må jeg sjekke hva det heter. Stone bricks. Jeg ser alltid feil på deg. Du kan lage det om til stone bricks, den typiske formen på stone bricks. Du kan også lage det til small stone bricks. Nei, small marble bricks heter det visst nok. Og så kan du også gjøre det om til slabs og trapper og sånne ting. Og du kan også gjøre det med stein. Sånn du gjør dette her, skal vi se. Jeg skal ha et crafty table her, skal vi se. I need a crafty table. Så hvis vi setter crafty table der. Ok. Så hvis jeg nå grabber for eksempel black marble, så legger jeg for eksempel fire black marble sånn. Da får du marble bricks. Som da er liksom den typiske oppskriften. Hvis du legger stein sånn, så får du jo da selvfølgelig stone brick. Ikke stone brick monster egg som står der, men du får jo stone brick, ikke sant? Så den er gjemt under her. Men hvis jeg går inn i crafty tablet, og så legger jeg de inn i hele sånn, så blir det da small bricks i stedet for. Så det er litt stilig. Det er noe jeg har savnet veldig i Minecraft når det kommer til denne steinen her. Og du tenker kanskje, ok, så da bruker du grå marble for å lage, altså du kan bruke grå marble faktisk
Nei, det er ikke sånn du lager small hell, fant jeg ut nå. Så det er litt annerledes når det gjelder deg her, tydeligvis. Det du må gjøre er faktisk å grabbe deg helt vanlig stein. Oi, jeg trenger mer enn... Oi, jeg trenger sånn. Så hvis vi legger stein sånn, så vet vi jo alle hva som skjer. Da får du jo stone bricks, ikke sant? Så der har vi den. Men hvis du legger stein nå på denne måten, så får du small stone bricks. Så da har du det jo i Minecraft. Er ikke det fantastisk? Det er jo genialt! Og så kan du selvfølgelig da også lage alt dette her ut, ut til slabs. Den slaben der er jo en standard i Minecraft, men nå kan du også lage small stone bricks slab. Og så kan du også lage... grey marble slab og sånne ting. Jeg har ikke tenkt å vise oppskrifter. Dere finner link i beskrivelsen til modden, og da vil det også stå eksempler på oppskrifter og sånne ting der, tenker jeg. Og så kan du også lage alt i trapper, selvfølgelig. Så det er litt stilig. Jeg liker det med modder som har nye blokker, at de også fokuserer på å gi de alle versjonene, for å si det sånn. Altså, at du kan lage både hele blokker, halve blokker og trapper, og så videre, og så videre. Ok, og så er det det her da, som rett og slett er hole, som er... Du greier ikke an dette ned i. Nei, du greier ikke an dette ned i. Men det er rett og slett den type... chimney du vil ha, eller hollow bricks du vil ha, eller hollow block du vil ha, så bare legger du de i hjørnene på et crafting table. Så vi kan jo teste om det er mulig å gjøre det med stein, for eksempel. Det tror jeg ikke er mulig. Jo da! Så du kan lage hollow stone, og da ser den sånn ut. Og så kan du da sette deg opp, og så lager du da en chimney. Stilig, stilig. Jeg liker det. Ok, der er forskjellige typer hollow. Der er black marble, grey marble, white marble, og så er det da alle bricks-typene. Der er nether bricks, der er hollow bricks. Du kan bruke emerald og gold og diamond. Så der er masse forskjellige du kan bruke for å lage forskjellige typer sånne chimneys. Jeg har ikke sort opp mer kister og sånn her med mer eksempler. Og grunnen for det er bare det at det er jo så veldig mye her. Vanvittig mange forskjellige måter å sette sammen denne måten her på. En litt sånn stilig ting som jeg la merke til nå. Det virker som om teksturene forandrer seg på deg her når jeg tar mus og øver. Jeg vet ikke om det har noe med... at, ok, hvis du bruker den, så vil de se sånn ut. Bruker du den, så vil de se sånn ut, og så videre, og så videre. Uansett, vi skal ikke henge oss opp i det. Poenget mitt er bare det at... vi kan ta ut masse tilfellig her. Vi kan ta ut en sånn, vi tar ut en sånn, og så tar vi ut en sånn, og vi tar ut en sånn, og tar ut en sånn. Og vi tar ut en sånn, og en sånn, og en sånn. Vi bare tar ut masse tilfellig her nå. Og så skal vi bare sette det ut. Poenget jeg vil frem til er bare det at du kan bygge alt mulig av formasjoner her. Det er forskjellige typer, som sagt. De vil også kombinere seg sammen, så det er jo en veldig bra ting. Det vil si at hvis jeg setter den der nå, så vil den koble seg sammen. Denne her er jo faktisk av tre, så det er jo fint å bruke som dekor og sånn inn i for eksempel caves og sånne ting, altså, så holder taket oppe. Jeg vet ikke, jeg bare ser for meg ideer inn i HV her nå. Og så kan du jo gjøre sånn for å lage vegger ut, for eksempel. Sette de sammen sånn, og rett og slett lage tunnere vegger. Så den delen her er jo da selvfølgelig en del av decorative marble, mens dette her så har med chimneys og pace og sånn, og det er da en del av decorative chimneys, ikke sant? Som for eksempel denne her, hvis vi popper den oppå her nå sånn, så har du toppen på en chimney. Ser ikke det helt episk ut? Jeg synes det er helt briljant. Her har vi en litt annen type, som hvis nok er... mye mer åpen. Og så har vi også de delene her som ser sånn ut, som du kan lage litt sånn litt fascinerende ting. Jeg fikk en idé nå, hva hvis jeg gjør sånn, sånn og sånn, og kunne jo nesten sorte en statue oppå her. Veldig, veldig stilig. Den her likte jeg veldig godt. Hvordan blir det når jeg stabler i høyden da? Da ser det vel kanskje litt grann rart ut. Ja, det er ikke helt lagt for å stable i høyden, det greiene her. Men utrolig stilig dekorativ mod, er det sånn det uttales, som kan brukes veldig, veldig, veldig bra for å legge inn detaljer og sånne ting. Og så kan du jo kombinere det da, sånn, med for eksempel Bibliocraft eller noe sånt, som også er sånn dekormod. Ok, men det jeg har lyst til å gjøre er å prøve å lage en funksjonell pace.
Så det betyr at hvis jeg grabber logs, og så grabber med flint and steel, og så skal jeg bort her og grabbe sånne, og så skal jeg grabbe sånne, og så er vi vel klar til å sette dette her sammen. Jeg har begynt litt grann her inne, men vi skal gjøre mer ut av det, for å si det sånn, så vi må på utsida. Jeg tenkte dere skulle få lov å... Jeg kom ikke ut døren en gang. Jeg tenkte dere skulle få lov å bli med på resten av byggingen, sånn at vi vet hvordan dette her fungerer. Så jeg bare slår hål opp forbi der som jeg vet at logs kommer til å ligge, og så bare slår jeg meg rett opp sånn. Og så må vi da selvfølgelig ha hollow der. Og så blir det hollow der. Og så er jo spørsmålet hvor høyt opp vi skal ta den pipa her. Jeg tror det er faktisk høyt nok, og så setter vi den på toppen. Ok, se her. Ikke verdens fineste peis, men det er noe en peis. Og så, hvis jeg stikker inn her nå, og så legger vi logs inn i peisen på denne måten her. Åh, det ser jo vakkert ut. Åh, vi må fullføre det med en ting her. Vi må ha iron bars etterpå. Så hvis jeg nå gjør sånn, fyrer på det, så setter vi iron bars der, så må vi tette igjen at vi ikke brenner oss og sånn. Det dør og det, sier vi. Det så ikke så fint ut. Men uansett, det som skal skje nå, som jeg ikke har prøvd enda, men skal fungere, det er det at røyken skal komme ut pipa. Og se her! Da kommer røyk ut pipa, folkens! Åh, så kult! Dette er absolutt en mod jeg kan like. Tenk hvor kult hvis dette her hadde vært en del av Vanilla Minecraft, folkens. Når du gikk rundt på serverer med masse folk som bodde rundt og sånn, så kunne du se hvem som var hjemme, med tanke på at det brant i pipa og sånn. Nei, de trenger ikke å være hjemme da, men du hadde hvertfall sett hvor det bor folk og sånne ting. Så veldig stilig. Veldig stilig detalje akkurat det der. Minecraft kunne jo for så vidt gjort noe så enkelt som det at... Skal vi se om jeg kan vise det kjapt nå, uten å bruke for lang tid her. Si vi tar for eksempel bricks nå, sant? Så slår vi et hål sånn, sier dette inni et hus, og dette her skal bli en peis. Det er jo sånn vi lager peiser i Vanilla Minecraft den dag i dag, ikke sant? Og sånn det skulle vore, var jo det at så lenge du satt blokker på denne måten opp forbi flammer, så skulle blokkene automatisk registrerte, sånn at det kom røyk ut på toppen, synes jeg da. Da hadde du hatt den effekten. Og gjerne gitt oss et lite sånn toppunkt, sånn som der, som da kunne kommet røyk ut. Det er ikke så vanskelig, Mojang og Microsoft, så bare sett i gang hvis dere vil. Så slipper vi å lage alle de gode funksjonene til Minecraft. Ok, så da har jeg rota veldig her, og jeg vil si meg ferdig med Modexio for denne uken. Jeg vil også informere litt om at jeg nå holder på å jobbe med en ny webside. Og jeg er litt sånn usikker på hvordan den websiden skal fungere og se ut og sånne ting. Så det som kommer til å skje er at jeg legger ut en webside om ikke så alt for lenge, som da vil ha litt sånn spørsmål og spørreundersøkelser og sånn, sånn at dere kan komme inn på websiden, og så kan dere bli med og bestemme hva som skal være på websiden og sånne ting. Jeg vet i hvert fall det at det kommer til å være en blogg på websiden. Jeg har lyst til å begynne å blogge, sånn at dere, både blogging og vlogging faktisk, sånn at dere kan finne det på websiden min. Og så vil det også bli giveaways og sånne ting, spørreundersøkelser, og i fremtiden så er målet å få opp en kalender der, sånn at du kan gå inn på websiden min hver dag, og så sjekke hva episoder som skal komme, og hva klokkeslett de kommer, og så videre, og så videre. Og så en liten ting jeg vil legge til på slutten, folkens. Jeg skulle hatt en trommevirvel nå. Jeg vet ikke om jeg har lydeffekten til trommevirvelen ledig nå, så jeg lager en trommevirvel selv. Da blir snart annonsert en dato når det gjelder Adexos Minecraft-eventyr, folkens. Jeg vet at folk venter på den serien, og jeg beklager at det har tatt lange tid, men jeg har ikke dårlig samvittighet på det, for jeg har brukt den tiden jeg trenger for å skape kvalitet i den serien, og hvis ikke det er godt nok, så er du nok dessverre på feil kanal. Men nå vil det snart bli annonsert dato hva tid neste Adexos Minecraft-eventyr kommer. Yes! Det ble gøy. Ok, ikke glem å trykke like. Ikke glem å abonner. Så ses vi i neste episode. Ta-ta-ta-ta-ta-ta.